Jeg etterforsker ved Oslo politidistrikt, og etterforsker de tyngste og grovste seksuallovbruddene der. Jeg selvfølgelig ikke alene om det, men jeg ingen vant foredragsholder, så bær med meg. Jeg tenkte jeg skulle si noe om politiets prioritering av seksuallovbrudd, og hva befolkningen kan forvente av politiet i møte med politiet når de utsatt for seksuallovbrudd. Seksuallovbrudd omtalt i ny straffelov i kapittel 26, og etter 2015 så ble straffeloven skrevet om. Den ble gjort litt mer norsk, litt mer moderne norsk, så lovteksten den faktisk ikke helt uforståelig, selv for de som ikke har jusutdanning. Så der det mulig å lese seg litt opp på hva som straffbart og hva som ikke men det allikevel en del begreper der som kan være vanskelig å forstå for de som ikke har jusutdanning. Spesielt gjelder det i de grensetilfellene der hvor det kan være straffbart, men det også ikke kan være straffbart. Sånn at mitt råd jo egentlig uten tvil om at hvis du mistenker at du har utsatt for et lovbrudd innenfor seksuallovbruddet, så ta kontakt. Ta kontakt med advokat eller ta kontakt med politiet. Politiet har også en veldig viktig oppgave i å rådgive befolkningen og kunne si noe om hvorvidt noe bør anmeldes eller ikke. Altså, vi kan ikke komme med en konkret anbefaling, men vi kan si om noe rammes av straffeloven eller ikke i hvert fall. Så man i tvil, så spør. Det å ta kontakt og snakke med noen om hva man har opplevd, det på en måte mitt hovedbudskap i dag. I Norge så man pålagt en viss form for avvergningsplikt, og det tenker jeg man like godt skal vite om først som sist. At hvis du velger å fortelle noen om det du har opplevd, så det mange instanser, for eksempel helsevesenet, som underlagt en veldig streng taushetsplikt. De får ikke lov til å gå videre med det du har fortalt, med unntak av hvis det dekkes av avvergningsplikten. Avvergningsplikten trer inn når man i den tro om at personen som forteller noe kommer til å bli på nytt utsatt for nye overgrep eller voldslovbrudd. Da plikter den du forteller å fortelle politiet om hva de vet. Dette vil man også få informasjon om fra helsevesenet, sånn at dette ikke noe hemmelighet som på en måte skal komme som et sidespark og overraske de som velger å fortelle. Og det gjelder da altså bare i de tilfellene der man er mistenkt om at noe kommer til å skje. Det gjelder ikke hva som har skjedd i fortid. Seksuallovbrudd et kjempestort samfunnsproblem. Det har en kjempestor innvirkning, ikke bare på individene som utsettes for det, men for samfunnet som helhet. Og det i mange tilfeller noe som fører til langvarige traumer for de som utsatt for det. Derfor prioriteres også seksuallovbruddssaker veldig høyt av politiet. Det er få saker som prioriteres høyere. Men politiet må kontinuerlig gjøre tøffe og harde avveininger om hvordan etterforskning og straffeforfølgning skal se ut og hvilket omfang det skal få. Det av Riksadvokaten gitt ganske klare føringer om at politiet skal legge en innsats der hvor det potensiale for oppklaring. Og det det dessverre ikke i alle saker. Prioriteten av seksuallovbruddssaker gjenspeiles i loven. Det veldig høye strafferammer innenfor seksuallovbrudd. Det åpenbart at ved å sette høye straffer og ha høy prioritet i politiet, så ønsker samfunnet å få dette problemet til bukt. Vi lykkes dessverre ikke tilstrekkelig med det, etter min mening. Men vi gjør vårt beste for det. Det også andre virkemidler som trer i kraft på grunn av denne høye prioriteten. Blant annet så har man ofte rett på en offentlig oppnevnt bistandsadvokat hvis man utsatt for seksuallovbrudd. Det betyr med andre ord at staten betaler advokathjelp for deg hvis du utsatt for alvorlig nok seksuallovbrudd. Det uansett
praksis sånn at du kan rådføre deg med advokat gratis første veiledningstime, en time eller to tror jeg det og så kan man selvfølgelig få veiledning av politiet. Det behov for tolk, så også dette noe som dekkes av staten. Om du skal I avhør eller om det I samtale med advokaten, så betaler staten for det som hovedregel. Det er også sånn at politiet har en viss plikt til å straffeforfølge og etterforske saker uavhengig av hva fornærmede ønsker, hvis saken alvorlig nok. Sånn at hvis man velger å fortelle om det man utsatt for, så må man være klar over at hvis politiet vurderer dette til å være såpass alvorlig at det ikke kan gå uten straffeforfølgelse, så kan politiet straffeforfølge selv om fornærmede ikke ønsker det. Denne prioriteringen av seksualbrudd, det en litt spesiell sak, fordi man kan si mye om byråkrati og internasjonalt politisamarbeid, hvor vanskelig ting kan være på tvers av landegrenser. Men akkurat innenfor seksualbrudd, og spesielt da mot barn, så det en unison enighet I verden om at det skal vi ikke ha noe av. Der deles det informasjon på tvers av landegrenser, og det samarbeides etter min mening veldig godt på tvers av landegrenser. Og det overgrep mot barn nærmest et nøkkelord som åpner en del byråkratiske dører som ellers ganske vanskelig å komme gjennom. Så på toppen av prioriteringslista hos politiet så vil jeg påstå at det der overgrep mot barn. Når jeg sier barn her I denne sammenheng så det personer under 16 år. Dessverre så jo, som jeg skjønner at tidligere foredragsholdere her har vært inne på, så det ganske tabulagt å fortelle om overgrep man utsatt for. Og det fører dessverre til at det tar veldig lang tid før man I snitt da, forteller om det man utsatt for. Noen statistikker opererer med 16-17 år før man forteller noen som helst. Da snakker jeg ikke om politiet, jeg snakker om noen som helst, om det en venn eller helsevesen eller hvem enn det at det kan gå så lang tid før man forteller første gang om det man har opplevd. Det forferdelig trist, for I disse sakene så jo veldig mange sentrale bevis som går tapt etter veldig kort tid. Noen bevis går tapt etter bare noen timer, andre kan gå tapt etter noen dager eller uker. Og da starter man etterforskning og straffeforfølgelse I en voldsomt vanskelig oppoverbakke. Min oppfordring jo derfor at man så fort som mulig tar kontakt med noen man har tillit til, om det helsevesenet, politi, eller om det en venninne, eller en venn, eller et familiemedlem, eller hva det måtte være. Fortell om det du har opplevd. Fortell og ikke skam deg over det. Det er ikke offerets feil at man havner I sånne situasjoner. Og få støtte og hjelp til å få sikret de bevisene. Jeg må presisere at det jo ikke nytteløst å anmelde, selv om det lenge siden forholdet har skjedd. Vi har flere eksempler på at det går an å løse saker, og få oppklart hva som skjedde, og også straffe for fullt den som har utøvd galt, også mange år etter. Sånn at jeg vil jo uansett oppfordre til å ta kontakt og fortelle og anmelde. Legevakten I Oslo har et kjempeapparat. De har selvfølgelig fokus på helse og ikke nødvendigvis bevissikring og straffeforfølgelse. Men overgrepsmottaket på legevakten profesjonelle og gode I å ta imot personer som utsatt for seksualbrudd. De foretar også en viss form for sporsikring. Ingenting skjer mot fornærmedes ønske og vilje, sånn at det ikke noe tvang eller noe press som utøves der. Men de kan sikre noen av disse bevisene som går veldig ofte tapt I løpet av timer etter hendelsen. Kanskje noen ganger det går dager også, men det går ofte veldig fort tapt. Og det ingen automatikk at hvis du tar kontakt med overgrepsmottaket på legevakten, at det da fører til at det blir en politisak. Tvert imot, de melder ingenting videre uten at det fornærmede selv som sier at ja, jeg ønsker hjelp til å komme I kontakt med politiet.
da kan de ta kontakt på vegne av den som utsatt for dette. Og da kan de også overlevere eventuelle spor som sikret. Ellers uten samtykke fra den det gjelder, så holder de tett I henhold til sin tausesplikt. Det også viktig å anmelde for å få et riktig bilde I samfunnet. Det handler jo mye om prioriteringer, penger og ressurser I samfunnet, og for at dette skal prioriteres riktig, og at det skal sette seg riktige ressurser til å etterforske og straffeforfølge, så det viktig at vi har riktig statistikk å bygge de avgjørelsene på. Så selv om saken på en måte ikke skulle føre fram, så vil du uansett ha et perspektiv av samfunnsnytte ved at det belyser seksualbrudd som et samfunnsproblem. Det å være del av en etterforskning dessverre ikke alltid så lett. Det tungvint. Du kommer til å bli stilt noen kritiske spørsmål, og det handler ikke om at du ikke blir trodd, men det handler om at de spørsmålene vil bli stilt før eller siden, hvis det blir en rettsak. Og det finnes helt sikkert naturlige spørsmål, nei, eller svar eller forklaringer på ting, men spørsmålene må stilles. I en etterforskning så etterforsker man både for og imot at noe straffbart har skjedd. Man må ha med seg at det kanskje ikke har skjedd, sånn som den som sitter I stolen og forteller om, forteller. Og det, da må man stille noen spørsmål. Det ikke fordi man ikke tror på den som sitter og forteller, det handler om at de spørsmålene blir, som sagt, stilt før eller siden, og det dumt hvis det først skjer I en rettsak. Den tidkrevende og litt vanskelige prosessen å være del av en etterforskning, den mange som opplever av å få støtte av bistandsadvokat gjennom løpet. Og man kan også få støtte av andre instanser, det Senter for kriminalitetsunnsatte for eksempel, som også en del av, eller som også lokalisert på politihuset. Og det mange andre støtteapparater som kan hjelpe de som utsatt til å holde ut den tiden som det tar å etterforske og straffeforfølge disse sakene. Bunnlinjen her jo at det skal være en lav terskel for å anmelde. Det skal være en lav terskel for å få hjelp, og det skal være en lav terskel for å få støtte gjennom prosessen. Man I fare for å bli utsatt for ny vold eller nye overgrep mens etterforskningen pågår, altså etter at politiet får kjennskap om det som har skjedd, så vite at politiet også kan bidra med sikringstiltak. Om det være seg mobilvoldsalarm eller kontaktforbud eller opphold på krisesenter eller andre ting, så kan politiet tilby en del. I visse tilfeller så vurderer politiet det så alvorlig at og fare for gjentagelse eller nye lovbrudd at formentlig gjerningspersonen blir varetektsfengslet. Det også jo en måte å sikre. Politiet etter min oppfatning fullt av engasjerte og dedikerte personer som alle opptatt av at folk I Norge skal kunne ha trygge og gode liv, fri for overgrep og seksuallovbrudd. De også opptatt av at de som begår lovbrudd skal stilles til rette for dette, slik at de ikke kan begå nye lovbrudd. Men uansett hvor engasjerte politiet og uansett hvor mye vi legger I av oss selv I disse sakene, så det ikke alle saker som blir løst, dessverre. Det viktig at når man utsatt for lovbrudd, og da snakker jeg ikke bare om seksuallovbrudd, men alle lovbrudd generelt, at man forteller og bidrar til etterforskningen, sånn at det er størst mulig sannsynlighet for at vi lykkes. Det viktig å fortelle alt, og det viktig å fortelle så detaljert som mulig, ikke overdrive, ikke sminke på sannheten. Det jo noen sider av sannheten som ofte kan være litt sånn vanskelig å se seg selv I speil og si at jeg tok noen dumme valg. Så derfor unnlater man kanskje å fortelle det når man I avhør hos politiet. Og det vil se, altså det kommer ingen til gode. Hverken politiet eller den som sitter der og tilbakeholder vesentlige opplysninger. Så det bedre å fortelle den usminkede, rene sannheten.
Og så det forståelse fra oss I politiet om at vi mennesker, vi ikke feilfrie. Vi tar noen gang litt dumme valg. Vi gjør noen gang ting som setter oss I dårlig lys eller setter oss I dårlige situasjoner. Men det likevel ikke greit å forgripe seg på noen andre. Selv om de har tatt disse litt dumme eller ukloke valgene. Det dessverre sånn at en høy andel av de seksualbruddene som anmeldes ender med en henleggelse. At politiet ikke greier å bevise hva som har skjedd. At vi ikke greier å bevise at det som har skjedd straffbart, kanskje. Og det kan ha mange årsaker til hvorfor den henleggelsesprosenten såpass høy. En ting som jeg allerede har vært inne på jo det at det I snitt tar veldig mange år før man I snitt forteller noen noe som helst om det, og da går veldig mange bevis tapt. Og da det vanskelig å løse sakene. Det viktig å presisere at selv om en sak henlegges, så ikke det fordi politiet eller samfunnet ikke tror på den som forteller. Det et veldig, veldig høyt beviskrav som trengs for å få noen dømt I Norge. Det en grunnregel at det bedre at 10 skyldige går fri enn at en uskyldig går I fengsel. Så det et veldig, veldig høyt krav for å få noen dømt. Og det må det nesten være for å hindre at uskyldige blir satt I fengsel. Det likevel viktig å anmelde som jeg har vært inne på. Både med tanke på statistikk som jeg har nevnt, og få belyst hvor stort problem egentlig seksuelle overgrep Og det også sånn at vi vet at de som driver med grenseoverskridende atferd, om det være seg lovbrudd eller ikke, hvis de først begår den grenseoverskridende atferden og ikke opplever noen konsekvenser av det, ikke engang blir satt I en stol I et avhørsrom og stilt litt kritiske spørsmål, hvorfor skjedde sånn, ja, da gjør man det gjerne igjen. Det gjelder også seksuallovbrudd. Hvis du opplever at jeg kan bare forsyne meg av de damer jeg kommer I kontakt med, jeg kan bare ignorere et nei, jeg kan bare ta det jeg vil med makt, ingen anmelder, ingen sier noen ting ifra, ja vel, kan jeg gjøre det igjen da. Så det å si ifra, og det at konsekvensen I hvert fall blir at det søkelyset rettes mot atferden og kan være med å stoppe en mulig overgriper. Jeg vil igjen oppfordre, fortell, fortell, fortell. De aller fleste I samfunnet jo lovlydige, hyggelige folk. Det må jeg minne meg på hver dag, siden jeg ser bare den ene prosenten som ikke så hyggelige, lovlydige folk. Men de som den prosenten jeg jobber med, de må få søkelyset rettet mot seg. Det også sånn at om saken henlegges hos politiet fordi vi ikke greide å bevise noe, det står kanskje på vippen og vi greier ikke å nå helt opp til å bevise skyld, det at det finnes en sak kan være avgjørende. Kanskje ikke der og da, men kanskje personen igjen begår et nytt overgrep, og så anmeldes de igjen. Og så det samme på en måte, fremgangsmåte, samme ting som belyses. Og det ikke noen kontakt mellom disse fornærmede, det ingen grunn til at disse to hver for seg skulle komme og anmelde. Ja, da plutselig så ser den gamle saken litt sterkere ut I et nytt lys. Og det har flere ganger hent at de som begår gjentatte overgrep får saken gjenopptatt og blir dømt I en sak som alene ikke var nok til å sørge for pådømmelse, men sammen med andre var nok. Tenker du derfor at du utsatt for seksualbrudd, eller at du vet om et barn eller andre som ikke I stand til å anmelde selv, utsatt for seksualbrudd, så ta kontakt. Ta kontakt med politiet, ta kontakt med en advokat, ta kontakt med helsevesenet, ta kontakt med en venn, ta kontakt med din egen familie. Fortell det du vet, så ærlig, nøkternt og usminket som mulig. Sannheten ikke alltid vakker, men fortell. Fortell, fortell, fortell. Fra politiet så skal du bli møtt med profesjonalitet. Det ingen som etterforsker disse sakene som ikke vet hva de driver med. Du skal bli møtt med alvor. Dette ikke
tema som vi fleiper med eller tar med venstrehåndsarbeid. Du skal oppleve å bli prioritert. Dessverre så det jo sånn at vi må prioritere blant det prioriterte noen ganger. Men I forhold til andre lovbrudd I Norge så blir du prioritert. Og du skal oppleve å få bistand fra advokat, helsevesen og andre aktuelle instanser. Det skal politiet også hjelpe deg å komme I kontakt med. Så min siste oppfordring fortell. Takk for meg.